Kom igjen, Trond! Vent litt! Jeg skal filme i hvert fall. Det må spenne med denne hånden. Du må bare spenne her. Begge håndene. Du bare kjenner på deg. Det er tungt, jeg synes. Kom igjen! Fy! Må ta på boksen. Fy for fora! Begge fikk. Da er det stå fora. Er du klar? Ja.